Da vi fremme ved siste tema her, og det ser ut som vi blir ferdig med ordinære forelesninger i løpet av denne uka her. Så neste uke så får vi bruke tida til litt oppsummering og oppgaveregning, tenker jeg. Gravitasjon. Da kunne jeg ha stått og brukt en del tid på historikken her, men det kan du godt lese selv, fant jeg ut. For eksempel i fjorårets notater. Eller i bøker, eller på Wikipedia, eller andre steder. La oss heller gå rett på sak. Kanskje et par navn her, bare for å ha rekkefølgen i hvert fall på personer som har hatt mye, har hatt stor betydning for forståelsen av tyngdekrafta spesielt, og naturvitenskap mer generelt. Der vi skal fokusere på Kepler og Newton. Nærmere bestemt Keplers lover, basert på observasjoner gjort av dansken Tycho Brahe. Og det var, når var det? Det var, la oss si, rundt 1600. Så kom Newton litt senere og formulerte sin universelle gravitasjonslov basert på tidligere observasjoner av Brahe og forklaringer av Kepler. Og så har vi selvfølgelig Einstein senere med sin generelle relativitetsteori. Det skal vi ikke snakke om. La oss starte med Keplers lover, og da egentlig bare ved å formulere Keplers lover, og så skal vi etter hvert se om vi kan, altså Keplers lover henger jo nøye sammen med Newtons universelle gravitasjonslov, så du kan sånn sett utlede det ene fra det andre, eller omvendt. Ettersom Kepler kom før Newton, så la oss da starte med å se hva Kepler kom fram til, basert på astronomiske observasjoner. Så han analyserte altså observasjoner gjort av Brahe. Og resultatet av det var tre lover som kanskje har vært borti før, det vet jeg ikke helt sikkert. Det første lov slår ganske enkelt fast at planeter går i ellipseforma baner rundt sola. Og på en sånn måte at sola befinner seg i et av de to såkalte brennpunktene i ellipsen. Så hvordan ser en ellipse ut? Vel, den ser for eksempel sånn ut. Den har da to brennpunkter. Vi skal komme tilbake til hvordan saker og ting henger sammen etter hvert. En sirkel er et spesialtilfelle av en ellipse med begge brennpunkter i et felles punkt, nemlig sentrum. Mer generelt så har en ellipse to såkalte halvakser, A og B, sånn at utstrekningen den korte veien er to ganger den lille halvaksen, og andre veien to ganger den såkalte store halvaksen A.
Så hvis det her er sola og en planetbane, så er sola vel enten der eller der. La oss si der da. Og så har vi en planet her. Det kan være jorda eller andre. I en avstand, gitt ved en r-vektor fra sola, og med da en hastighet i den ellipseformen av banen. Hvorvidt ellipsen er rund eller mer flat, det kan vi uttrykke ved den såkalte eksentrisiteten. Hvis jeg kaller den epsilon, så er den gitt ved for eksempel 1 minus b over a i annen for en ellipse. Da vil avstanden mellom de to brennpunktene være 2 gange eksentrisiteten gange den store halvaksen. Så vi ser at hvis vi har en sirkel, så må den eksentrisiteten være 0. Da blir B lik A, og vi har ja, like høy som brei. B over A lik 1 her, så får vi epsilon lik 0. Og mer generelt så vil en ellipse ha verdier av eksentrisiteten mellom 0 og 1. Hvis epsilon blir større eller lik 1, så har vi baner som ikke er lukka. Det skal vi også vidt komme tilbake til. Så det var en observasjon. Keplers andre lov. Den sier at hvis vi nå ser på den posisjonsvektoren til planeten i forhold til sola, så vil jo den rotere ettersom planeten beveger seg rundt i banen. Da vil den vektoren dekke et visst areal i løpet av en gitt tidsenhet. Og Keplers andre lov sier at det arealet som den posisjonsvektoren til planeten sveiper over i løpet av et gitt tidsintervall, den er konstant. Hvordan uttrykker vi det matematisk? Vel, hvis vi her har banen, der har vi planeten ved tidspunktet T. Så har den flyttet seg dit i løpet av tidsintervallet dt. Da vil den ha sveipet over det arealet der. Og da skal altså dekka areal per tidsenhet være konstant. Vi skal komme tilbake til hver og enkelt her, den første, i første omgang i K2. Dette skal vi se henge sammen med bevaring av dreieimpulsen. Så det er et fint eksempel på alle måter i det kurset her. Keplers tredje lov, hva sier den? Den sier at hvis du ser på tida det tar for en planet å gå rundt sola en gang, altså omløpstida eller perioden T, hvis du kvadrerer den og deler på store halvakse opphøyd i tredje, så får du samme verdi for alle planeter. Så T er altså omløpstida, eller perioden da. Et år for oss. Og A her er i den store halvaksen i figuren der borte. Yes. La oss nå se på
se på Keplers andre lov i første omgang. Og vi skal se at det er, det sier egentlig det samme som at dreieimpulsen er bevart. Dreieimpulsen til planeten i banen omkring solen. Og da ser vi bare på banedreieimpulsen her. Den vil, som vi har sett tidligere, være tallmessig det eneste. Altså den vil være fullstendig dominerende i forhold til den indre dreieimpulsen, eller spinnet til for eksempel jorda. Og vi må bruke at krafta som virker på den planeten, er rettet langs forbindelseslinja mellom planet og sol, altså at det er en tiltrekkende kraft på planeten fra sola. Og at den er rettet langs den vektoren R. Det er altså den som er R da. Da kan du si, ja vel, da bruker vi for så vidt Newtons gravitasjonslov allerede, men det gjør vi for så vidt, fordi at dette henger jo nøye sammen hele tiden. Så den kan vi si er i samme retning som posisjonsvektoren. Skal vi se hvis vi har sola her. Og så har vi planeten der. Da har vi R der. La oss anta at vi er i XY-planet, det er for så vidt vilkårlig, men for notasjonens del, sånn at baneplanet er XY-planet. Så har vi en hastighetsvektor, for eksempel sånn. Og så har vi en kraft, en tiltrekkende kraft, i samme retning eller motsatt retning av posisjonsvektoren. Da, for det første da, det at krafta har samme retning som posisjonsvektoren, det betyr jo at dreiemomentet fra sola på planeten, som er gitt ved kryssproduktet av posisjonsvektoren, og kraftvektoren, den blir null. Det betyr at dreieimpulsen er bevart. Og dreieimpulsen, den ser vi hvis vi tar dreieimpulsen, den er kryssproduktet mellom posisjonsvektoren og impulsen, m ganger v. Tar vi kryssproduktet mellom R og V, så får vi en vektor som peker ut av tavla her, hvis vi har omløp mot klokka, sånn som i figuren. Så den vil være en eller annen tallverdi gange en enhetsvektor som står vinkelrett på rotasjon, eller på bevegelsesplanet. Så R kryss M V, den er konstant. Og vi kan skrive ned hva den er i tallverdi. Lengden av R ganger lengden av impulsen ganger sinus til mellomliggende vinkel. Og hva er mellomliggende vinkel mellom R-vektor og V-vektor? Jo, det er den vinkelen som vi finner igjen der. La meg kalle den for phi. Da blir den R ganger MV ganger sinus til phi. Ja, la oss ta resten av beviset her, kanskje. Hva skjer når planeten beveger seg? Jo, det har vi indikert her allerede, men vi har altså i utgangspunktet en vektor R, og så er planeten der, og så har den en hastighet i den retningen der, det vil si at forflytningsvektoren
vektoren dr vil også peke i den retningen. Den jo i samme retning som hastighetsvektoren. Så her har vi vektoren r pluss dr. R pluss dr, det da posisjonsvektoren etter et tidsrom dt. Og her har vi den samme vinkelen phi oppå der. Og det arealet som vi snakker om, som dekkes i løpet av det tidsintervallet av posisjonsvektoren, det innenfor den trekanten der. Og det vel noe av det som jeg antagelig husker og kan fra før. Det her vel halvparten av et parallellogram, det ikke? Da ja, la oss ta det i to trinn her. Da det vel noe sånn som det her, det ikke? At hele parallellogrammet har et areal gitt ved kryssproduktet av de to vektorene der. Og hvis jeg da tar halvparten, så skal jeg få sånn som det står her. Men r-vektor kryss r-vektor, det nå null, for det peker i samme retning. Så det her en halv r kryss dr. Men da ser du at vi har noe som proporsjonalt med tallverdien av dreieimpulsen, for dr, det jo essensielt hastigheten gange med dt da. Så vi får en halv r dr og sinus til mellomliggende vinkel. Som betyr at det arealet som dekkes av den posisjonsvektoren per tidsenhet, dA delt på dt. Det må da bli en halv r, dr delt på dt, gange sinus phi. Eller en halv r v sinus phi. Som vi ser nesten det samme som står nede på her, som tallverdien av dreieimpulsen. Bortsett fra en faktor en halv og 1 over m. Og hvis massen og dreieimpulsen konstant, så også det arealet per tidsenhet konstant. Ok, la oss vente litt med Keplers første og tredje lov når det gjelder å, hva skal jeg si, se nærmere på det eller bevise da. Fordi at når vi har Keplers andre lov på plass, pluss Newtons lover, sånn som vi kjenner dem fra før, altså Newtons andre og tredje lov, så det nok til å komme ganske langt i å si noe om hva formen på gravitasjonskraften er. Så la oss gjøre det, og et eller annet i den bana her var det vel også Newton måtte ha tenkt da. Vi kan gjøre det litt enklere enn å bruke ellipse. La oss anta sirkulær bane. Det heller ingen dum antakelse, fordi at både månens bane rundt jorda praktisk talt sirkulær, og jordas bane rundt sola. Som betyr at eksentrisiteten liten i begge tilfeller.
Men sirkulær bane, det er nå eksentrisitet 0, og store og lille halvakse i ellipsen like stor, og lik da radien i sirkelen. Månen i banen rundt jorda, den er ikke helt sirkulær, men ikke så langt unna. Ok, så her har vi banen til månen, her har vi jorda. Der har vi månen. Og ja. Og det er en bane da med radius R. Og med en eller annen hastighet tangensielt til sirkelbanen, sånn som det her. Så la oss ta punkt for punkt. For det første, hvis vi nå ser på Keplers andre lov, så betyr den at dreieimpulsen til månen i banen rundt jorda er konstant. Som betyr at krafta er proporsjonal med posisjonsvektoren fra jorda til månen, eller det vil si altså rettet langs forbindelseslinja og en tiltrekkende kraft. Vel, hadde det vært frastøtende, så er det ingenting som hadde holdt den i bane. Det forklarer fortegnet der uten noe mer bevis for det. Så det er retningen på krafta. Så har vi en sirkelbane. Det betyr at ifølge Newtons andre lov, så skal krafta være lik massen gange akselerasjonen, men akselerasjonen for en, ja, så det er altså retningen på krafta på månen i første omgang da, fra jorda. Men for sirkulær bevegelse med konstant hastighet, konstant fart, så er akselerasjonen V i annen del på R, eller vinkelhastigheten gange kvadrert gange R. Og massen er, ja, nå ser vi på månen, så det må være krafta på månen i den sirkulære banen. Vinkelhastigheten, eller vinkelfrekvensen, det er 2 pi delt på perioden, eller omløpstiden. Så det må være rett og slett krafta på månen. Så har vi Keplers tredje lov. Vi skal bruke den også nå, men ikke, vi skal bevise den litt senere. Den sier at kvadratet av omløpstida, som inngår i uttrykket for krafta, den er en konstant gange med store halvakse i tredje, som i det tilfellet her er lik radien. Det betyr at krafta på månen må være massen til månen gange med 4 pi i annen delt på t i annen, som er konstant gange r i tredje, gange med r. Det vil si den er en konstant, og så er den proporsjonal med massen til månen, og så er den omvendt proporsjonal med kvadratet av avstand. Utifra det enkle argumentet, så får vi avstandsavhengigheten av krafta. Så bruker vi Newtons tredje lov, som sier at i tallverdi så må krafta på månen fra sola være lik kraften på sola
unnskyld, på jorda fra månen. Og med motsatt retning. En gang til. Har jeg mistet en pi? Ja. Sett slik. Vi tar med den. Det må jo bety at ja, vi kunne ha sett på det her fra fra månen sitt ståsted og sagt at jorda går i sirkulær bane rundt månen og brukt akkurat samme argumentasjon. Det vil si at krafta på månen fra jorda, den må også være proporsjonal med massen til jorda. For hvis vi hadde brukt månen som referansesystem og sagt at jorda gikk i sirkulær bane rundt månen, ja, så hadde vi brukt Newtons andre lov her da, og måtte ha brukt M2 der. Det vil si, alt i alt, hvis vi sammenfatter alt som står her nå, så må krafta være proporsjonal med den ene og den andre massen, omvendt proporsjonal med kvadratet av avstanden imellom, og en tiltrekkende kraft rettet langs forbindelseslinja mellom de to massene. Og det er nettopp den riktige formen på gravitasjonskraften. Og ja, det her har dere vel studert til kjedsommelighet på labben, kanskje. Og sett litt varierende tallverdier, men det sånn er livet. Den skal nå være ca. 6,67 ganger 10 i minus 11. Og enheten, vel, newton her, kilogram i annen og meter i annen der, så det skulle bli newton delt på kilogram i annen og gange meter i annen. Ja. Og relativ usikkerhet per i dag. Størrelseorden 10 minus 4. Var det noen som var i nærheten av det, eller? Ja. Ok. Så det var Newtons gravitasjonslov. Hvis vi da ser på forholdet her, jordas overflate, da har vi altså jordmassen. Den er ca. 6 ganger 10 i 24. Og radien, ja, den varierer litt, men la oss si underkant av 6400 kilometer da. Da vil altså krafta på en masse lille m som befinner seg her. Den blir den konstanten der. La oss kalle den for lille g da. Og da kan vi regne ut tallverdien av den konstanten der. Sette inn den målte gravitasjonskonstanten, jordmassen, jordradien, og du får ca. 9,8 meter per sekund igjen. Så det er tilfellet på jordoverflata. Det er fordi at for lille r her har vi satt inn jordradien, som gir oss den tallverdien. Er vi lenger opp i lufta og tilstrekkelig langt opp, så vil jo tyngdens akselerasjon avta etter hvert.
Yes. Da tenkte jeg at vi skulle si litt om, ja, det må vi si først, ja, potensiell energi. Knyttet til gravitasjonskraften. Dette har vi til en viss grad vært borte i tidligere, men i en litt forenklet form, egentlig. Da ser jeg det litt mer generelt nå, da. Vi husker definisjonen av potensiell energi, assosiert med en konservativ kraft F. Ja, hvis vi refererte til et valgt referansepunkt der vi satte U lik 0, så skulle vi utføre det arbeidet, eller regne ut det arbeidet som en konservativ kraft ville gjøre ved å bringe partikkelen fra R0 til der vi ønsker å bestemme potensiell energi, og per definisjon med et minustegn foran. Der vi altså har valgt U lik 0 i R lik R0, for setter vi R0 der, så får vi, ja, integralet fra og til samme sted, og det blir 0. Vi kan legge R0 der vi vil. La oss av grunner som vil være opplagt om et øyeblikk sette R0 et eller annet sted uendelig langt borte. Så uendelig langt borte er den potensielle energien lik 0. Det vil si uendelig langt borte fra hva? Det vil si, vi har jo to masser her som vekselvirker, så den potensielle energien vi regner ut, den vil være assosiert med systemet av to masser, og uendelig langt borte betyr uendelig lang avstand mellom massene. Da vil U som funksjon av avstanden mellom massene være gitt ved, vel, minus integralet fra uendelig da, til R. Og vi har krafta. La oss bruke liten og stor M for massen her nå. Det er krafta. Og vi kunne sånn sett lage oss en hvilken som helst vei fra uendelig til inn til avstanden R, men det enkleste er vel å lage oss en rett linje fra et eller annet sted uendelig langt borte og inn til en avstand R ifra den andre massen. Så tenkte jeg at den store M-en er i origo, og vi bringer den lille M-en fra uendelig langt borte og inn til en avstand R. Da endrer den potensielle energien seg med så mye. Det blir et enkelt skalarprodukt som blir 1, de enhetsvektorene der. Så vi står igjen med minus minus blir pluss. Vi har noen konstanter, G, store M og lille M. Så står vi igjen med integralet fra uendelig til R. Det er på R, ja. Og det er lik tatt mellom uendelig og R. Ja, vi får 1 over R, og når vi deriverer 1 over R, så får vi minus 1 over R i annen. Så vi må ha med en minus for at vi skal få pluss til sammen. Og setter vi inn uendelig der, så får vi noe 0. Så vi får bare øvre grense med minustegn. Sånn som det her. Så det er altså den potensielle energien assosiert med to masser i innbyrdes avstand R. Da ser jo ikke det uttrykket der helt ut sånn som vi er vant til for potensiell energi til for eksempel den svampen her i tyngdefeltet. Men la oss
se om vi kan komme oss dit da. Og årsaken er jo ganske enkel, at når vi sier at potensiell energi for den svampen her er massen gange tyngdens akselerasjon gange høyden ned til gulvet, ja, da har vi brukt jordoverflata som referansepunkt, der har vi satt u lik null. Det har vi ikke gjort i det tilfellet her. Her har vi satt u lik null uendelig langt borte. La oss se på masse M i jordas tyngdefelt. Og la oss kalle Z for høyden over bakken da. Da skal vi altså regne ut potensiell energi i høyden Z relativt potensiell energi på bakkenivå. Med et, for eksempel referansen R0 uendelig langt borte. Da kan vi bruke det uttrykket som står der. Da får vi minus GMM over lille R i det tilfellet her. Det blir da jordradien pluss den høyden over bakken. Mens 0, ja det tilsvarer da sett lik 0 i det uttrykket der. Så vi får minus minus delt på R, stor R. Det blir, vi har en konstant fellesfaktor. Ja, vi har 1 over R, vi har 1 over R pluss Z. Vi får putte det på felles nivner. Da står det minus R, vi må gange der med R over og under, pluss R pluss Z. For vi må gange her over og under med R pluss Z for å få felles nivner, som blir R pluss Z gange R. Da forsvant den. Ja. Hvis vi ikke er alt for høyt over bakken, og det er vi som regel ikke, da er høyden over bakken veldig liten i forhold til jordradien, som er over 6000 kilometer. Så la oss anta det. Da kan vi si at R pluss Z er tilnærmet lik R. Da står det her minus, ja, det står minus G gange jordmassen delt på jordradien kvadrert. Minus pluss blir det faktisk, for ingen minus lenger nå. Og hva står vi igjen med da? Vi står igjen med massen. Og så står vi igjen med Z, høyden over bakken. Og det her, det var tyngdens akselerasjon. Så det er det gamle velkjente uttrykket som vi har brukt hele tiden. Men det er altså, som vi ser, bare gyldig dersom vi ikke er alt for langt over bakken. Sånn at vi kan gjøre den tilnærmelsen her. Og da kan du få en oppgave å kose deg med i pausen hvis du synes den blir lang. Vis at feilen vi gjør, fordi at her gjør vi nå egentlig en liten feil da. Ved å bruke MGZ blir, ja, la oss se på relativ feil da.
den blir da gitt ved forholdet mellom høyden over bakken og radien på jorda. Så vi skal ganske høyt før den relative feilen i potensiell energi for en masse i tyngdefeltet blir særlig mye forskjellig fra det som står her. Ok. Det passer bra å ta en pause der, tror jeg. Ja. Skal vi se litt på, nærmere på Keplers første lov i neste time.